Dette er Riise Møllers Multicharger GT Vario i en mixed variant. Multicharger er myntet på Charger-serien til Riise Møller, som opprinnelig er en hybridvariant, men de har laget denne som heter Multicharger, og det kommer da av at det er en multipurpose-sykkel. Det vil si at du kan sette på barnegrind med fotbrett for barnetransport. Du kan ha store sidevesker på opptil 33 liter per sideveske, slik at du kan få lastet med deg telt eller andre ting for å dra i marka, eller for bedrifter som kan ha med seg utstyr som bedriften trenger for å drive i det daglige. Bagasjebrettet er stort, det tar opptil 60 kilo. Vekten er fordelt over akslingen bak, slik at sykkelen ikke vil føles ustabil. Den har også en lengre aksleavstand enn den vanlige chargeren, for å igjen få økt stabilitet når du laster opp sykkelen. Dette er sykkel som er satt opp med et beltedrift, det vil si at det ikke er noe kjede som gjør at du ikke trenger å smøre eller få rust på kjedet, som gjør at dette er sykkelen for deg som er ute etter en vedlikeholdsfri sykkel tilnærmet. Det vil si at her kan du bare vaske sykkelen, sykle av gårde og ikke tenke over noe mer på det daglige vedlikeholdet. Den er satt opp med en dempepinne i setepinnen, demper foran og en oppreist god cockpit for behagelig kjøreopplevelse under transport av barn eller utstyr. Kom gjerne innom en av våre Evo-filialer for å prøve en sykkel i dag.